Snart. Jeg tenkte at hvorfor vente, liksom? To måneder. Hvorfor i helvete skal vi vente med bursdagsgaven? For jeg tror du kan få bruk for den før du har bursdag. Jeg tenkte at det er bedre å bare få den med en gang. Så vær så god. Takk. Fra Don hit. Nei, fra Roy til Don. Ja. Så jeg tenkte at det der er jo noe du... Ja, det er sikkert strikkepinner. Det var strikkepinner, ja. Her. Ja. Nei, se her. Ja. Det er akkurat det du ønsker deg. Ja, jeg ønsker meg isbål, for det er vann her. Ja, så kan vi ta noen fesker i farta. Nei, men da var jo det ferdig, så... For jeg tror du har bedre bruk for det før bursdagen. Ja. Og da sier vi bare hei da.